Når man skal male lister, så er det viktig å tenke på et par ting. Og det er å ha en god listepensel, litt teip, sparkekniv, og ikke minst en veldig god listemaling. Første trinnet i dette her er å bruke teip. Det jeg vil at dere skal gjøre, dere skal teipe på veggen. Jeg vil ikke at dere skal male på teipen, men at teipen er der kun i tilfelle man gjør en liten blunder, så slipper man da også å vaske eller å male veggen. Legger på teipen, vær litt nøye med at den er helt inntil lista som er der, men på veggen. Så bruker du sparkekniven. Og det vil jeg at dere skal gjøre da, at dere skal sette lett trykk over teipen, hele veien nedover. Og grunnen til dette her er at da får du skviset ut luften som er bak teipen, sånn at malingen da ikke, hvis du da har litt problem, og malingen kommer bak, så vil ikke den trekke seg under teipen. Da vil teipen faktisk være der for å hindre at malingen treffer veggen. Så er det viktig da også å teipe også på innsiden, da jeg ikke vil ha malingen inn på vinduet, men bare også på listen. Her også være ekstra nøye med å legge teipen akkurat der du skal ha den. Så, nå går vi på maling. Viktigste nå er å mette penselen. Nå skal jeg dyppe den i maling, la den stå i 5-10 minutter, så du får trukket seg ordentlig inn, for da får du det beste resultatet på vinduet. Her er det viktig å bearbeide malingen inn i penselen, for å få den til å trekker seg godt inn i sentrum av penselen. Gode pensler, og eventuelt litt dyre, de trekker malingen inn i sentrum av penselen, så når man da går bort på vinduet og bøyer bussen, så vil malingen da trekke seg ned og ut til tuppen. Dårlige pensler, de har en tendens til å bare ha maling som legger seg på utsiden av penselen, og der får du et mye, mye dårligere resultat. Nå har penselen ligget i 5-10 minutter, så nå er den ganske god og mettet. Det første jeg gjør er at jeg drar av på den undersiden her, som er da nærmest inntil listen. Det gjør at jeg har mye mer kontroll om hvor mye maling som er på veggen. Hvis du ser nå, så begynner jeg. Her er det veldig viktig da å legge det på, få malingen på listen. Først. Og så dra de i treretningen. Sånn at strukturen holder seg hele veien. Selv om det ser ut som det er alt for lite maling, så er det bedre at malingen er sånn, sånn at du ikke får sig. Så gjør første strøket sånn, andre strøket vil dekke alle de små stripene, og da blir det helt perfekt. Her er det også veldig viktig også å tenke på å holde temperaturen lavere enn normalt. Ta på deg en genser, vær litt kald egentlig i kroppen. Da vil temperaturen være perfekt for malingen, slik at malingen da trekker seg godt sammen for god arbeidstemperatur. Det er en ekstremt viktig punkt altså. Sånn, nå kan vi la det tørke. Vente til neste strøk. Da blir jobben helt perfekt. Nå har vi ventet i mellom 5 og 10 minutter. Det er veldig viktig at man tar av teipen etter den korte tiden, fordi at da vil ikke teipen sitte alt for hardt fast. Det er veldig viktig å ta av teipen på skrå på denne måten her, slik at teipen skjærer malingen, sånn at det får et perfekt resultat hele veien. Og der, nå er det bare å la dette tørke, på med litt ny teip, et strøk til, vindu perfekt.